Styrs vällagnar. Jeg synes ikke at det er å trykke, ordentlig, at jeg bare var en for sång, og til å lytte, og så til å bli sendt eldre, så stekker jeg det helt. Og så flyttet jeg til Klaksviker i Kjentalaksje, og du skal jeg forklare det. Så jeg en sånn ensomhet, la oss hørt. Det føles som så er håla og i hjertet, la oss hørt, og djupt hål. Og jeg prøver å fylle det vi alt, altså hørt, utan god, er vær svelster da, og det som jeg fann gjort det, la oss hørt, er å ikke. Så jeg blir trena nok snakk, og men det er alltid bare til å løtene, her som jeg er i uka. Og så jeg gikk ikke Betesda ungdomsmøte ved noen kvinner, og jeg hørte at folk bor i Øsne, bare blir i bøn og så jeg valgte et kvøld, da jeg var litt av venner, at bare bli alt godt, og jeg ber han gjøre meg også at kan ha følelsen vekka. Og så når jeg snøker fra kvöldatna, så vaknar jeg mitt om natt. Vi 2-4 veper og ordentlige sjuker, bare plutselig. Og jeg minns det at så jeg klarer seg stand opp i nesten, og så prøver jeg for å verke av mammina, og så det er også 2 skritt, og når vi gjorde det, så datt nyer, og jeg prøvde å råpe av mammina, men jeg klarer det slett ikke, men så vakna jeg mammina, og vakna jeg mamma min, og så var jeg til skeiastående, og så er det bedre, det er gang blårøynter, og jammer akkurst, og så forfeber nyer, men jeg var en sjuker, og så før jeg lagt meg natter, og også jeg gav i blåne jammer, så det velger jeg å gjøre en ultrasound. Her det sånn at milten jammer, altså spleen, enskånd, det er en sånn liten organ som filtrer blå, var alt for stor, altså hoven, så dobbelt mer, og jeg funnet noen sjuke som ordentlig vanlig å få, så det ødela seg kraft til å få færre få henne. Og jeg var en av de fag som ikke talte henne så vel. Det var først min kropp reagerer i analys. Og så fikk jeg vite at jeg kunne ikke vende noen kontaktspørst, eller noen, så jeg kunne ikke ukke som i platte, og så minst det kveld så blir det god atter for næstverden er ordentligt, og jeg spyr han kvøya. Jeg tror ikke på han ordentlig, men så jeg kattler bare til han til at det var bare han som er motsatte, så misser jeg det som jeg brukte å fylle hjertet vi, vil ha sørt. Og ja, så har jeg vært og ja, ikke sprøytest, men så kan jeg bli at ikke er vanlig an. Jeg kunne bli ikke, men jeg kunne ikke gjøre noen kontaktspørst, som øyne sokker. Og så minnes jeg av sommerfestivalen, så gikk Mathias rundt,
och gav traktater. Och så stod eller sorgera i sommarstan. Och jag valde bara att täckarna och en av jag fick det så hört. Och så bort det täckarna så enkelt det att jag lär bara gå han väck. Och så väljer jag karlarna i jackalomman. Och så till ett eller nästa kväll så färg hem ur sommarstan och så läser jag det och ständer helt att du är en god personer. Bibeln säger att åndsn är en god person utan god. Och så spelar han spårningar. Men jag spurt till du mandrapar, vad är du svära? Jesus säger att om du är ytterligare vi bröder till en utan grund ska du vara säker för samma dag. Det är näkrande driv hår, det är näkrande sjåle, det är näkrande loje. Och om man gör nökre så är det inte bara sinter så är det orättvis och man släpper slim alls och så också är det sannsna eller så att och också så wow är släckna gåra och men så sen sagt att Guds kärlek slockar är så stor att han alltid har sända son så in Jesus Kristus att dödja för syndrockar så att vi som har varit uppe på helvete kommer vara frälst och leva vid honom och i himmelen och i alla jävlar. Och så står ett annat, det är en vers som ötlas i krost, som är Rombrau och Tutsinutje. Sen ty om tu i munnen jottar Jesus som Herre och tröst i hjärtan är god tröst i han upp från dig så skall du vara frälster. Ty kvart han i kallar han Herre ska vara frälster. Och ja, det är gjort det. Det är kallt och så blir jag i allt bara späkla bättre och bättre. Jag började att lusta i Betesda och ja, jag fick en bibelböck kom ju i och bara jag fick folk som är allt som hunde utan och med över frälster och mött god och ja, och jag fick det bättre och jag glädjer men jag var milten till att vara än inte blev bättre, alltså det var bara blev värre. Det var bara mer huvud och blev så väldigt utskjalt med var inte till fyra fysiskt, men om anker kom ut med ett sort i en sport så kunde jag spranja. Så kunde det vara farligt och så minns det att jag skulle vara lagt natter och inte var brött och jag började nog slunche. Det var började i några månader för ultrasoundatter. Och så säger där vi bibelbälten och alltså så jag blir rättster så är det bi för att bli friskare kvänta alltså flör från det in. Och det har vi akkurat i jagsbra minns det stenta i jagsbra 5:16. Jag att det synter kvar för öron och bi kvar för öron för att det kan vara grött. Bön bin är rättvis som man avskar nek tar han vid bin i kraft. Och så säger det vi bibelbälten och vi dackar Betesda och lärst om Nehemias så att det är att till Jordan och Nehemias bär trutja manar för okkurst för en till god svära och det har kört mig också ett land det har till att vi i över 6 månader flör från det och inte var brött. Alltså det är bara blev värre. Och så färge och så brötes inte och jag blev nog skuffare av och så nästa när jag är färdig till ultrasound eller jag hade lagt namn vid detta så läser jag ur första Johannes brev, Arn, kvälljärn, 5:14, och ständer hettar ett horesta alit vid här vid honom. Jag ber vid om akkurst ett vilja hansara, så höjer han okkom. Ett vilja hansara. Och så också om ett annat brott i Matteus 60,
og 26 nødskjedve, da Jesus var krossfester, så fører han sint langer, fall anlitt sutt, og ber og sier, ferien min, det mulig at lete henne kærlik fra meg, det er ikke som jeg vil, men som du vil. Og så sier jeg om det, og jeg sier det for Gud, at han sier vilje, og at det er spruk for og utsatt. For jeg hadde det godt. Og neste dagen så ferdig til ultrasant, eller? Og så var det minkar sammen. Det er det første Sverige. Og så neste fyrir vi fører, eller til Arn, så sa jeg til meg selv og ble god og takke han virkelig at bare alt og hvordan helt ut, hvordan godt jeg er da. Og ja, så det er kveld til neste dagen, så er jeg frisker til neste fyrir før, og så at nå til jeg så husker jeg om det at det ber jeg jo ikke at jeg slett ikke bruk for etter mer, og det gjør en helt annen kjensle at nå er det jeg holder fylt til det problemet kommer, som jeg har. Og så stender vi Efesos 3, 16. For å lese. Sett langt ned. At hit vi anta hans er styrkjast vi kraft og innvarstes menneska tikka. At Kristus vi trunnen skal bygge vi gjørster tikka. Så til rådfest og grunnfest vi kærlega. Kunne vi øtlen hin høyla og være ment av fæta hver brøtten, langten, dypent og hatten og kjenne kærlega Kristus er som styr opp om allan kunnskap. At kjenne en kærlega som vi kunne slett skilja alt, at gå større han for at de kunne være fyllt vi allar fyllning Guds. Men honom som mentor at gjøre mer enn alt, lengt ut om det, og vi vil bia etter skilja etter kraftene som vi okken virker. Og så at jeg bare lese sørste vers ur Johannes 6:35. Jesus svarer dem, brei livsens. Tann kjemer til min skal ikke hunkra, og tann tror av meg skal aldri tista. Amen. Takk for Ragnar. Mer godt og oppbyggende og godt å høre. Takk for. Vi får inn i lovsang 18 nå, og her tar vi den neste skrånene, og mye av den 17 løtene ned, så er det velkomne for igjen. Og i bønnerommet, eller refleksjonsrommet, at om du vil ta seg av noen, eller bare være løt for selv, om du ikke har tid til støvne, eller om du ikke kjenner Jesus, for å ta seg av noen, eller om det er at det plutselig ikke finner galt at vi har for igjen bønnerommet, man kan si at det er godt at døyler av noen, så til det er velkommen til å gjøre mye igjen, med 17 døyer og med av Sintja. Drømmen at her Ver du alt du nær Mot liv gjevers til tøy Du vilt vera viner møy Lunges etter tær
jammer. Du ungen täga kan du stäv. Du flövar om är djävuloj. Hjälp mig att en väg. Låt mig hem till tro. Du är smutad. Och du är stark med törvar. Du är smutad. Jag ville trycka här. Drömmen nära där. Vet du allt du är när. Mot livet gäver bäst. Du vill vara min. Men inte stärkt dig här. Vet du när kommer. Du inte täga kan du stäv. Du flövar om är djävul. Hjälp mig att du vet. Låt mig ha en tid. Du är smutad. Och du är stark med törvar. Du är smutad. Jag ville trycka där. Du är smutad. Och du är stark med törvar. Du är smutad. Jag ville trycka där. Jag ville trycka där. Jag ville trycka där.
It all as lost. Lead me to the cross where your love poured out. Bring me to my knees, Lord, I lay me down. Rid me of myself, I belong to you. Oh, lead me to the cross. You were as I, tempted and tried. Human, the word became flesh, bore my sin and death. Now you're risen. Everything I once held dear, I count it all as lost. Lead me to the cross where your love poured out. Bring me to my knees, Lord, I lay me down. Rid me of myself, I belong to you. Oh, lead me to the cross. To your heart. Lead me to your heart. Lead me to your heart. Lead me to the cross where your love poured out. Bring me to my knees, Lord, I lay me down. Rid me of myself, I belong to you. Oh, lead me to the cross where your love out. Bring me to my knees, Lord, I lay me down. Rid me of myself, I belong to you. Oh, lead me Og lika mykje hvordan vi røyna a leta som så heva vi et öll negv som vi da gjør skreft. Lika mykje hvordan vi strøyast så forsvinner det ikke. Ta vi ut i gøtene evangelisera, ta det negv som sier at det kristen og det håpa det kommer til himmelen. Det røyna at leva godt liv. Det håpa det gjør nok godt. Men det så når man blir frelst? Ikke vil ikke Bibelen.
Lika mye hos vi røyna at dekke livet da, så det ikke godt nok. Adam og Eva, at de synte av og, de rundt i eisen at dekke livet da, de rundt i å gøyma seg, de rundt i at jeg bruker fikeblød, det kunne ikke brukes. De måtte ut og rusta gærne, vekk fra gode. Og en god kørte det ut, så måtte et lamp dodja, eller et jord dodja. Blå måtte flåta, og god gjør det klær til deg at dekke det ved dere nætjenleika, dere trobeleikar. Jeg mynte på at vi kunne ikke dekke oss. Hvis vi vil slippe av i det her, så må fære Jesus vidt. Det ganger ikke at du røyner selv og gjør pent liv. Jesus døg av krossen, han tok alt. Du måste välja, skal jeg røyne selv, eller lete som man ikke gjør, eller skal jeg fære Jesus. Det stender i 1. Johannes brevet. Jeg har ikke lagt det klart, jeg har ikke lest det, men nå føler jeg skal gjøre det. Det handler om at jeg sier vidt at jeg ikke synte, så likva vidt. Så da er det dere selv. 1. Johannes, kapittel 1, sier vers 6, sier vi at vi tar samfunnet ved han, sier vi at vi tar samfunnet ved Jesus, og liv i myskrenom, likva vi og gjør ikke sannleggen. Men livet vi til ljøsenen, altså han er ljøsenen, så har vi samfunnet for vi annan, og blå Jesus er, sånne hansere, renser okken fra alle synd. Vers 9, jotta vi synder okkar er han trofast og rattviser, så han fyrtjer okken syndene og renser okken fra alle orattviser. Hvis du jotta, da jeg sa at det var ikke nok at jeg ikke kan møte. Jeg helt, det var ved til himmelen, det kikker meg så godt, men jeg sa at det var ikke nok. Og så sier jeg, her får brillene her, så sier Jesus, jeg virkelig lengt ut. Jeg har syndet, kan du fyrtje om meg? Og han sier, jeg er rått. Det kan jeg godt. Og som du sover og i leikene, så hever han renset meg. Jeg er funnet. Jeg er ikke ensam et langt. Jeg har finnet fri ved god. Jeg har finnet ævet liv. Og det kan stå eisene. Han elsker det. Han ønsker å være sammen. Vi tar alt og Ragnar leser så godt Efesos 3, og jeg pleier til en bøn som Paulus hever, og jeg har enda vi til bønene, å be disse versene i vidtikk. Efesos kapittel 3, fra vers 14. Tog er det bare knømøyne for ferien. To Herre som hever alt. Herre, jeg ber til om at du etter rydgjødde med dårdere tøyner skal gjøre hesson unge mennesker som er i her, at de vi anta tøyner styrkjes ved kraft og innvars mennesker. Herre, jeg ber til om at to i trunne skal bygge for gjørsten der. Jeg ber til om at de rådfest og grunnfest i kærleika, kunne vi øtlån hinnom heilevo, være ment av fæta hvor bratten, långten, djupten og hatten er. Gau pape, jeg ber om at jeg skulle kjenne kærleika tøyn som styr opp om atlan kunnskap, for at jeg kunne være fyllt ved atlare fytling tøyner er god. Tu som er smenter å gjøre mer enn alt, lengt ut om til å vi bia eller skilja, etter kraftene som i okken virkar. Tøyne dårdene samkomne i Kristi Jesus, gjør noen atlar tøyer og i alder og atlar over. Amen. Takk en støv i kvöld. Du eier bæra løtene bant nå. Takk med til Jesus. Du skal oppleve seg kraftene. Han kommer inn og han renser deg. Og som Ragnar fortalte hvordan han kan brøyde ditt liv. Men han sikner deg.
vitum deg, kan marskast der I dag. Vi vitum deg, kan marskast der I dag. Ja, gjør så vel, Esther. Kom vi på? Jeg synes faktisk også her. Hej tid. Godt kvöld. Jeg er Betesda, og jeg kommer synge at for sannsyn for tikkene I dag. Enda for hese stevna til hvordan finner jeg fri. Og I dag det så hvordan finner jeg fri og I dag til det nå. Det jævlig at tar først at ta man livet sånn hjemme som I dag, at her så negger ofri alle stedene. Og det ringt at kunna själva finna fri utan god. Tu här alla tøynar okkurst, om det så smått, så det okkurst. Og her viser Bibelen nå at frier til ikke bare en känsla som kommer og fer. Frier til et samband. At kjenne god, og at kvila i at han vi mer, og han fyre mer. Og til det akkurat det som hese sangen handler om, som vi får synge. Han sier, I know that you are for me. Så sier han atna, you will never forsake me in my weaknesses. Johannes 14 sier jo, her sier Jesus, fri lad jeg tikkun etter, fri mun djevi tikkun, ikkje som heimen djevi tikkun, hjärsta tikkar øttast ikkje, og missi ikkje mot. Som gjerne sinjana sanjen, så vil jeg bare bjøre der at la det hjärsta få nesten å stegge av, og at så at Herren han der, og han fire. Og han skal nok kjøre deg fri, hvis du virkelig har ventet det til han. Ja, så tanken som får synge, han heter You Are For Me, og til Carrie Job som synger han. Jeg var ikke med å skrive, men det er sikkert han hever. So faithful, so constant, so loving and so true, so powerful in all you do. You fill me, you see me, you know my every move. You love me to sing to you. I know that you are for me. I know that you are for me. I know that you will never forsake me in my weaknesses. I know that you have come now, even if to ride upon my heart, to remind me who you are. So patient, so gracious, so merciful and true, so wonderful in all you do.
forsake me in my weaknesses. I know that you have come now, even if to write upon my heart, to remind me who you are. Ja, så nästa sang som får synja. Han har ute Norge Herrans. MC Restorff, han är ju skrivan. Han har en godsen här synja. Han är jävla goer. Men långt i första reglerna så ständer lite atrom back och enter minst but när. Ja, alltså jag ska vara ärlig, jag är bra en 20 så det är snyggt but när att lite atrom. Hoppa vi på. Men hos att det inte är ett helt liv att hitta atrom. Så har de flesta också långt och uppleva några löter här man kan söka att här är värre. Men sen tar man inte själv rörliga. Sata. Och det ger mig sin fri till att veta att den samma hånden som är helt med tjöken alla så tvina och för att bära mig och göra. Och det är fantastiskt. Så ja, nej herrans. Och sykna jag med lysens svar. Herre, hon tog hellre rätt om ni som har mig uppe. Och jag vet att hon räcker till mig vid allt det som jag vår hävd känt av laget. I mer dörra barst fräls och vissan givor söd och fri. Gegnum sól og skugga ber. Trofast borg ut lyfti Haft du nærm og røkker her. Hon tog hellre rätt om ni som har mig
ansök tøjna og av hjertans grund ter vi säga tack. Du som till att frälsa gjordes mån och lyckor om vart det krig nöje tøjn om det blir till vår rätt. Om tøjn heldur rödlån ner som höj mig uppe och vet att hon röker till mig vid. Allt det som jag behöver känt och nöje mer tøyra bärst fräls och vissan ge vår söler fri. Vi bekvar i en område her til nekver her ofrier av og av mittlen narsko kasteller og takan onketøy taka frien borster som vi hava. Så tar det godt å kunne hava Guds år og hava bønene, at vi kunne alltid ta seg vi okkar frelsare og några vers som har som har gjort mer på det sørsta Esaias 26:3-4. Tann og hever grundfest sinne leter to alt vi hava fri, to jeg te lyder han. Lyde og i allar æver av Herren, to i Herren evig klett. Ja, det det som gjør. Ja, jeg finder fred, når jeg er bange i at huske vers fra Bibelen. Og en af de vers, det som han siger er, ofte vil jeg ikke samle dine børn, som en høne samler sine kyllinger under vingerne. Men I vil ikke. Altså det der. Men det var tanken om at huske, at han vil gerne sådan beskytte os. Sådan, og det giver mig fred nogle gange også. Og nogle gange beder min farmor også for mig. Og, ja. Hej Tit. Unge i Betesda. Jeg finner fri ved at bia, men også at hoksa eller minnast at jeg i hånden at tog måtte ha god, og tog i alltid trygg. Jeg her som han vil hava meg nå, så det lykket trygg her som hever i Danmark eller i Førjen. Så inden jeg blev frelst, så frygtede jeg ofte tanken om helvede, men så siden jeg har blevet frelst, så frygter jeg det ikke mere, og jeg finder ofte fred i at bede til Gud. Jeg finder fred ved at bede til Gud, og at huske, at han elsker mig hele tiden, og at være med mine forældre. Hallo, onkel Betesda. Jeg vil gerne opmuntre jer alle sammen til at huske, når I har ikke fred og er urolige indenfor, så husk at Herren er med jer, hvis I har troet på ham. Og at jeg vil gerne lige læse en vers fra Matthæus 10:28, som siger, og østes ikke ved døgmån, og djæber ligame, men får ikke dybe salen. Så mennesker kan ikke gøre noget til vores sjæl. Vores sjæl er i Herrens hænder, og hvis der sker noget, så er vi i Herrens vilje. Der er ikke nogen bedre sted at være. Så det var det. Go on pizza hu. Måden jeg finder fred på er først og fremmest igennem bøn selvfølgelig, og også igennem at læse Guds ord hver dag.
Altså, når jeg går dag under at læse Bibelen, så bliver jeg meget nemmere bekymret og bliver bange over forskellige lille ting. Så det er virkelig vigtigt at læse Guds ord hver dag. Og også at være omringet af folk, som også er stærke troende, som du ved vil bede for dig. Mange gange, hvis ikke jeg har fred, så er det fordi, der er et eller andet synd i mit liv, som jeg ikke har bekendet, eller jeg har ikke ladet gå af. Så det er også meget vigtigt at bekende vores synder til ham, fordi så vil han give os fred. Hej. Håber I nyder ungdomsstævnen, og at I alle, når den er færdig, oplever at finde sand fred. For denne verden, den tilbyder fred på mange forskellige måder. Men i min erfaring, så er det aldrig noget, der varer ved. Den fred, som varer ved, findes hos Herren. Og jeg tænker på ordsprogenes 28, vers 1. Prøv at lytte godt efter. Her står der, og jeg prøver at læse det på færøsk. Hine Gud læser flitja, to at ønsken er efter tøjmum. Men hine retvise er trygg som ungt levan. Og det interessante det er, at selvom der er ingen efter den gudløse, så flygter han, for han har ufred. Og måske inderst inde forstår, at der kommer en dag, hvor han skal stå frem for Herren i dommen. Men den retfærdige, den som har tingene i orden med Herren, selv om der er nogen, der er efter ham, så kan han opleve fred som en ung løve. Og det er det, som gør alverdens forskel. At man bliver retfærdiggjort frem for Gud, så man ikke har noget skyld. Og hvordan kan man det, når vi alle er synder? Det er ved at modtage den tilgivelse for vores synder, ved at tro på Herren Jesus. At han døde i vores sted, for at vi skulle leve ved ham. Tak. Ja. Tusen fyra, Esther og Peter. Mega gode sanger og gode år. Tusen fyra det. Og også to i familien. Ikke det, ja, nek. Det var vel. Og ja, nu er jeg selv i Italien den meste parten at jeg var her. Men ikke det ikke jeg vil nu, så jeg har bare hørt hvordan jeg folk sakner det ikke. Så det har gjort haft en større avskan av folk her. Takk for det. Ja, vi får enda i kvöld kjøtt ved at synes jeg er sammen og atter lukka minna bønnerrummet til velkommen affære her Mian og refleksjonsrummet. Men ja, vanlig vil jeg det være det og synes jeg sammen og låse ikke herren og sammen med oss.
you get shy of me. Lift up your song, 'cause you got a lion inside of those lungs. Get up and praise the Lord. Come on, my soul, oh, don't you get shy of me. Lift up your song, 'cause you got a lion inside of those lungs. Get up and praise the Lord. Come on, my soul, oh, don't you get shy of me. Lift up your soul, 'cause you got a lion inside of those lungs. Get up and praise the Lord. All that I have is a hallelujah, hallelujah. And I know it's not much, but I'm nothing else fit for a king, except for a heart singing hallelujah, so I throw up my hands and praise you again and again. 'Cause all that I have is a hallelujah, hallelujah. And I know it's not much, but I'm nothing else fit for a king, except for a heart singing hallelujah, hallelujah. I sought them, and He answered me and delivered me from every fear. Those who look on Him are radiant. They'll never be ashamed. They'll never be ashamed. This poor man cried, and the Lord heard me and saved me from my enemy. The Son of God surrounds His saints. He will deliver them. He will deliver them. Magnify the Lord with me. Come exalt His name together. Glorify the Lord with me. Come exalt His name forever. Oh, taste and see that the Lord is good. Oh, blessed is He who hides in Him. Oh, fear the Lord. Oh, all you saints,
We'll give you everything. We'll give you everything. Magnify the Lord with me. Come exalt His name together. Glorify the Lord with me. Come exalt His name forever. Let us bless the Lord every day and night. Never-ending praise. May our incense rise. Let us bless the Lord every day and night. Never-ending praise. May our incense rise. Let us bless the Lord every day and night. Never-ending praise. May our incense rise. Let us bless the Lord every day and night. Never-ending praise. May our incense rise. Magnify the Lord.
alltså, wow, Sonja. Heter vi ett sjukt kväll, har inte? Här har vi ett vers som är fyllt och om allt kvället som jag också vill läsa. Johannes 14:22. Så lika första upp. Det var bäge i jar och det var fyrelöte och nu är det östning vi framme i 17 löte och ta lys i väl. Kvärt detta ämne snur sig om. Och till Jesus så säger att lockara. Spännande. Fri lät etikon efter sig Jesus. Fri mun djevi etikon. Ikke som heimeren djevur djevi etikon. Hjärsta tikkara øktest ikke og missi ikke mot. Ester Johansen og sier det så vel. Herren skal nok djeva deg fri om du velger vender deg til hans seg. Og vi har hørt at så først du fri i salene, du først fri i dagligdelen og gjør til overfri. Og så får jeg ni høre om hvordan vi får fri i fremtiden og en værende fri. I morgen tar vi ett långt klockan 2. Tar vi en seminarer. Woohoo! Ja, han vill testa klockan 2 och även vi ofrier. Och ja, tar vi dövre ösna. Och det var gott om det kunde följa Facebook och tror att det var intresserade så vi tror cirka hur vi skulle göra till. Och ja, efter seminarien så vill vi Betesda faktiskt öppet in till möte som börjar klockan 20. Här det kunde spela bordsboll och sånt där. Ja, och mötet någon klockan 20. Det var efter 2 löter. Och även över hur finner fri i framtiden. Här Nils Paul Neonstund för att tala. Yes, och tack lära vi då en supernäck till. Men, så är det där. Självt om 17 lötan är kommande ända så är kvälltes lätt inte kommande ända. Så det var abuse! Och ta vi i drumroll. Och Betesda! Det tog inte lukta så väl och ja, tar vi soppa, dräcka mor och tar vi spel och tar vi fotbox som vi har stadigt lite i och bönerum och reflektionsrum vi är uppe till tecken som än inte har varit. Det är bara färra. Och till så är att vi får synja på vers och att det säljer för att vara rota över mian. Så hvis nu öll tum att ge en hand eller öll för en till som sitter att ta sin egna stål och köra 8 stålar och i kvällstackan. Ja, sopa vinner under och dräcka mig över pja. Så medan de skulle säga klart så är bara bruka utnyttja så tog ta så vi öll de som du känner och syndemorgon ta. Ja, så ser vi fra 17 när spelet börjar. Ja, nu som vi omför ända möter vi bön och att han tar så syns vi. Du är väl sikna av er här i kvällsavetikken. Jeg skal forenda ved bøen. Det er skjøtt jeg kunne si og lydsinter, men det skal ikke være så nekv. Hukse bare at det er så dyra bare løte og høve. Jeg minnes for noen år siden, da han var en herrens tjenere her, og han var her i Betesda, og han taler om Jesus. Og jeg minnes det enda av møtene, så ber han noen ødel bodje høtte, og blunda, og så ber han teis som yngstig komma til Jesus, og han har hatt hånden opp. Og han løt av ångande framar etter, tog jeg minnes vel, hvordan det brente jo i meg, at vi måtte nå som 5 folk, noen som hadde hatt hånden opp, men og heldigvis så da møtte jeg årekva, at han har sagt det her, så er at vi finner ikke fætre at han var 5 folk nå. Og
en av vike 17, da kom jeg med inn i Betesda atter. Han kom og løyde etter mer, og vi fikk jo prat. Han var en av tøymen som rett hånden opp. Vi kunne ta oss sammen. Han var lukkelig. Og vi bor sammen, og han får glede av sted. Og han elsker Jesus i det. Jeg husker i kveld, en tid for at hun hadde kommet videre. Jeg visste anker her som saknar at komme til Jesus. Jeg ble frelster, et eller annet. Kom atter til han. Det så alvarsamt. Jeg ble trusjar om hva det Og det vet ikke hvor så viktig det å velge Jesus nå. Hugsa om skapatøyen nå. Av ungdómsstevna den andre det han kommer. Til å komme det her, ta i ditt hjerte, ikke vil lykke blett som det nå. Så om Herren kallar til, så kom nå. Kom og ta seg ved omkring av oss ned som tjener Herren ned. Du velkommen til min. Så du kan få seg vissene. Så kan få seg gleden. Jeg husker om det til Mattias. Han fortalte Marianne at han fann et armband. Han var her. Og så kunne jeg fære inn og øke vidtraktaten. Og hva møtte han her? Jo, han møtte med andre Ragnar som vittnet i kveld. Og hva hendte jo Ragnar kom til Jesus? Tid. Her ser høvene så rævla dyra vær. Jeg har jo prøvet at oppleva løter som etter, ikke minst de kjenner seg repta. Så viktig det ta i onker vil være frelster, eller kom at det god, jeg vet ikke året hva til. Bibelen lærer om at fuklaner tar sammen for å så, nekka fattler veien, så kommer fuklaner, og altså fuklaner, det sier så at det en ønte, som vil teka seg vekk, så sånn at du, eller at han som sitter ved synet av det her, ikke skal teka det i alvar, men bli forstyrret over, og gløya bortdratte fra god. Bibelen avar østene om det her. Hvis du vrekar herren, det stender om Esau, at han vrekar i god, så stender det løslanger nere, han fann seg ånga løy til omvending. Det hans 17. vilde. Tog det så viktig tid. Jeg vil bare, jeg elsker seg løtner, jeg elsker til en unge. Det så fantastisk, det har steg noe kveld. Tid, Herren sikten til. Det dyra vart. Det fantastisk. God skal løye til. Han skal løye til, og han skal sikna til. Alla veien han med løyer kan ikke mer enn til. Kan det ivast om hans kærløk som med løyer det om det. Herren sikne til og kom til han i kveld. Så skal jeg enda ved bøen. Og tid som tjener her, tid som Herren kattler av vittne, vær i orvætjen. Om det så i morgen, eller anker som har bruk for det her, eller anker som kommer til tøyen. Det det største løtene i min liv. Det sloppene av bier, anker som blir frelster. Det så utrolig, det hadde punktet i livet noen tid. Det tid for å bli eldre. Brukes i høvene. Hinnan vil jeg lette spje og forkomme. Men og jeg kan bo i disse frieren som vi da horsene godt om. Gå feir himmelen i bid om at Tøyt sa ikke skal være pikka bostret av foklen og nære. Men at han som nå lønges atter til tøyen, eller som omkan i fyrre være ikke at her, i kveld skal komme til tøyen. Og herre, giv åken åpen øyrer og gjørst til å løyta. Han får tappta opp. Og herre, vi pryser til her, vi takker til her. Takk for helse tiltak, ikke for alt som er gjørst, herre, for andre tøyen som virker her i kveld. Vi lett jo ikke noe, han sikner oss til kveld i natten av ågjere. Takk for det, vi kunne bruke dette hølet til. Dette var sikner jeg versk, herre, til tøyt versk. Og med andre tøyen alt tøy virker her. Herre, måtte ikke komme til det her, tøyen andre vil tråkke ut i hans nusefeg. Herre,
Jeg pryser der, jeg takker der. Å, Jesus, takk og lov og prys. Sikna det når vi gjør det. Varv det ødel som her, og send ødel høymater til det færre og innaffer, Herre. Takk og lov og prys i Jesu navn. Amen. Herre, sikna det. Fantastisk av